Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty Advanced Warfare. Vi fortsetter på kampanjen. I forrige del tok vi Mission Sentinel. Så ja, next mission, let's go. Kingpin, det er Sentinel 2-3. Tracker har vært successfully coupled with the target. Copy that, 2-3. We've got Pandora in the crosshairs now. Projected destination is Rio Gallegos Air Base. If Irons is planning a strike anywhere in the hemisphere, this would represent an ideal staging point. Our only option is to intercept Pandora in international airspace and force a controlled landing. Coordinates for mid-air rendezvous to follow. Roger that. I've got a team suiting up now. It's a big step, Cormac. You'll be hitting Atlas directly. No more working from the shadows. Sentinel 2-3 on final approach. Copy all, Sentinel 2-3. Your primary objective is the cargo. All other assets are expendable. Affirmative, Kingpin. We'll rendezvous with Guardian 5 at the drop point and secure the cargo. The fuck? Sentinel 2-3 out. Nå har vi finnet flyet, ja. Så nå skal vi kapre flyet, ja. Let's go. Og det er den, ja. Ja, men den bak oss, det var vårt det, kanskje. Ja, det var den her vi satte en sånn tracker på. I forrige del. Hva? Ok. Oh shit. That was too close. Hey, hey. Shoot support. Cargo in tow. Heading to the drop point. Oh, såpass, ja. Holy shit. Ok, jeg ser ikke en dritt, ja, ass. Her, ja. En Arctic, ja. Kan jeg få en sniper eller noe? Det har vært deilig. Der funker det også da. Jeg liker veldig godt sånne rifler som highlighter i rødt eller noe sånt nå. Spiller zombier på Black Ops 3 på PlayStation 4, så har jeg en sånn et våpen der som har, nei, et våpen, et godteri, alt jeg på å si, i zombier, som du kan spise, så ser du alle zombiene i grønt eller blått. Det er veldig kjekt. Kan jeg få en... What the... Aaaaaah! Jeg står rett bak den, ja. Nå har jeg... Vent da. Contact frag. Smart. Hvor da? Der borte? Ja. Ser jeg. Du er ikke slem, nei.
deilig at det ikke er så mye recoil på den her, da. Digger sånn av våpen. Push, push, push! Ja, yeah, gotta push. Push, baby, push! Vær så god. Du er snill, ja. Dere er snille. Du er snill. Pusher som bare faen, ja. Oh! Vi ser hvor mange det er her. Her var det igjen. Prøvde å løpe hjem, han. Not today! Åh, fuck! Nei, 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 ikke de. Åh, nei. EMP. Ow, shit. Oh, fuck. Oh my god! Ja, det er ferdig, ass. Og så ned mellom her, da! Is everyone all right? Det er det som er problemet, vet du. De har sikkert alt for stort mannskap, de Atlas. En av de største hærene i verden, sikkert. Damn. She got the Sparta kicks. Har vi ikke fortsatt de der grappling-greiene våre? Det er jæklig mørkt, takk. Jeg bare går, jeg. Regner med at dere er rett bak meg. Sjekker dritt, da. Jeg må følge etter de. Men sikkert gå tilbake til dine. Jo, de går så tregt. Come on. Ilona. Ja, er det våre, eller er det... Det er våre. Ja, det er ikke våre, nei. De to? Hvem er det dere snakker om nå? Er det en av at det er de to? Det funket det, tror jeg. Eller, oi. Hvilken våpen var det jeg da? Jalla! Det var kanskje ammo jeg plukket opp? Jeg vet hva faen jeg. Å nei! Fuck! Resist! Jabba! Shit. Jeg skal aldri få lov til å bruke en sånn drakt, tydeligvis. Blow the what? Blow the bridge? Ja, men jeg er jo på den, jo! Han er så dev, han der. Eller jeg er dev, i hvert fall. Oi.
Ha det! Shit. Ha det! Åh. Noen er dæven nå, hvertfall. Ja, det var han der, hvertfall. Tror du det våpnet han hadde? Hva var det våpnet jeg hadde for noe? KF5? IMR. Ja, hvis du har klaustrofobi, så er det ikke akkurat det beste stedet å være. Må vi dykke nå, eller? Men vi kan ikke dykke. Ja, nå skal vi dykke. Ha det! Ja, er du det? Åh. Shit, det er faen meg folk overalt her nede, jo. Der ja, der var jeg lånet. Det her må jo være så jævlig kaldt også, da. 2, 3. Jeg vet ikke hva vi gjør, men 1, 2, 3. Fire in the fucking hole! Hva som er reloadet, da? Kan jeg bevege meg? Hallo? Der ja. Already on it, dude. Sorry, Elona. Hva er det du skyter på? Der, ja. Jævlig lite ammo det var på den her. Oi, gå kjapt og lade den da. Oh! Vær så god. Trekker den her, ja. Står det en langt borti der, da? Står det en der et eller annet sted, jo? En sniper? Faen, det er mange som kommer her, da. Her er det definitivt party. Keep moving! Guardian 5, Sentinel 2-3, how copy? Sentinel 2-3, where the hell are you? We are under fire. Multiple KIA requesting immediate on Exville. Command has failed that to smoke? Respond. It has to be the chopper. Come on, we need to move. Watch your footing. The winds are picking up. Hun stakk ned der, ja. Ok. Åh, nei! Åh, faen, jeg trodde jeg feilet, jeg. Hvordan faen? Skal jeg hoppe det her? Åh! Åh! Ja, det... Faen. Jeg glemte at jeg hadde det der spesielle hoppet, jeg. Jeg glemte at jeg hadde det hoppet. Åh, shit. Du først. Åh! Åh!
Oi. Contact dead ahead. Damn it. They've got the cargo. Kan jeg bytte ut den våpen her? Sniper. Solid copy. Sending exfil to your position. I'm moving down to draw them out. Pick off the stragglers, Aluna. Open fire when we're in position, Aluna. On your shot, Mitchell. On my shot? All right, let's go. Open fire! Move! We need that cargo! Let's go! We need to get that cargo! Fun. Moving position! Cover me! Taking the shot! Them. Shit. Head him down. Jævlig, de flyr. Faen. Mitchell, get them near the cargo. Target's down. We're clear. Get down here. We need to push through. We can't let that VTOL take off. VTOL incoming. Let's go. We need to get that cargo. Holy fuck. Oh. Hva faen? Ah, shit. Kom igjen. Svøm. Det er sikkert så jævlig kaldt. Kom igjen. Trust me. Ah, det er Gideon, ja. What? Why now, Gideon? You could have escaped from New Baghdad with us. We'd all be none the wiser. Just too many questions. I needed to find some answers for myself. Hines is planning a preemptive strike against the United States. He's been secretly developing a WMD, a bioweapon. We're supposed to follow you? If he wanted to kill us, we'd already be dead. Hines has betrayed everything I stood for. I want him in the ground the same as you. If you want to stop him, we need to get to that cargo now. Now. Okay. Right now. Then lead the way. Alright. Derfor har vi fått Gideon med oss, hvertfall. Det bra. Mitchell, Cormac. Grab those stingers and get out of sight. Grab those what? Stingers? Så her, ja. Vent da. Det våpen jeg liker. Kom litt om den. Alice 2-1, I'm ready for pickup. Sentinel operatives have been dealt with. Roger that, Gideon. You're lucky we were just about to leave without you. Skal vi skyte ned i da, eller? Yes, sir. Secure and intact. Get a target lock. We'll hold your fire until my signal. Gideon, we've got multiple heat signatures. Are you sure you're alone down there? Bring it down. Pull back. Pull in Eva. Oh shit. Evac here. We're moving to your position. Kingpin. Cargo is secure. Nice work out there. We picked up a guest along the way. Bringing him in for debriefing. Come back out. Come back out. Alright. Very nice. The destroyer returns. Da klarte vi det oppdraget også. Har vi fått to. Vi har fått headshot kill, så jeg er fullført faktisk. Da har vi 73 kills i den her. Ja, skal vi se. Oppgradere litt da. Oppgradert alt på flinch, recoil. Har jeg tatt alt på liv? Health? Eller armor kanskje? Explosion? Health, ja. Det tror jeg oppgradert alt der. Detection. Activate grenade detection. Hva faen er det? I have no idea. Lethal grenade. Kan du forstå vidt hva er nice? Reload speed. Ja, vi tar det.
Jeg liker reload speed. I like that. Ok, det var da det oppdraget, folkens. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer Call of Duty Advanced Warfare, så definitivt legge en likes på disse videoene. Det setter jeg veldig pris på, og det hjelper serien veldig mye. Noe som gjør på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer, og på den måten så kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på, folkens. Ha det bra.